Andrew. Yeah. Text message. Nå vi kommer til Romania, vi skal finne Dracula, og så skal vi møte Top G. Faen, nå er jeg spent på hva bil vi får. Klokken er fremme 16.52 for helvete, og vi skulle vært der klokken 1. For vi måtte sitte på en jævla fly inni en rullebane i 2 timer. Norge er jo ikke langt på Romania, likevel har vi brukt sånn over 12 timer på denne reisen her nå. Så vi har gått tom for strøm på telefonen min, og jeg er den eneste som har koden til mansionet vi skal inn i. Det har ikke gått mer enn 15 minutter vi har vært i Romania nå, og vi har allerede gått oss vill. Han bare kjørte vekk, for han var jævlig smart og fant ut at jeg skal kjøre vekk her. Her er alle sketchy. What the fuck? Hva som faen da? I'm starting to stress the fuck out now! Every fucking minute there's a cop car! This is worse than fucking Las Vegas! Should I follow Popo? No. Why, he just opened up a big lane for us. Of course you are. Get the sketchiest fuck. Do something. Yeah. Liten heisen her. Det ser ut som om plass til én person her. Jeg går først. Nå står vi i heisen på vei opp for å se leiligheten vår for første gang! Og det er den fineste leiligheten på bilder. If it's nice, I picked it out. If it's ugly, Christopher picked it out. Rett der er parlamentet. Velkommen. Her er rommet mitt. Jeg har fått velgt det beste rommet, tror jeg. Her har vi sengen min. Vi har et litt sminkebord, noe som ikke kommer til å bruke, men det kan være greit å ha. Sånn, kan du våkne opp på morgenen, du åpner vinduet her. Eget badekar, en dusj, simpelt. Hva faen er dette her? Se på den. Dør, hva er dette? Pissoir til gutter. Men hvorfor trenger du en pissoir ved siden av toalettet? Enter. Welcome to my room. As you see here, I have a nice chair, table with a mirror where I can put my makeup on. I have a night lamp, I can control the air condition. Do you have that in your room, Christopher? Ja. Okay. Det er fine, ja. And on this side, oh, look at this. We have a carpet. Oh, my pants just fell down. Oh, you got a balcony? You got a balcony? Nice. No, you do not. No, you... Oh. Balcony. Okay. Oh, look at the utsikt jeg har. That's the top G bed. You got bottom. Det er faktisk litt mykere seng her også. It's my private toilet. Så du har fordeling med Julia. Så du må faktisk dele toalett. Ja. Velkommen. Og dette er mitt rom. Jeg er litt bitter over det. Du har en airconditioner. Det var jeg som fant denne Airbnb-en, så jeg fortjener det beste rommet. Men du kan ikke bare komme med oss på tur, og så skal du forvente å få et sånt rom som vi er. Nei, men det var jeg som fant Airbnb-en, det var jeg som fant flybillettene. Du skal jobbe deg opp i systemet. Vi tok en Uber i Romania. Karu... Og vi er fremdeles i live! Karu Kuber skal tydeligvis være en av de eldste restaurantene her i Old Town Bucharest, så... Vi har fått 42 000 ratings på Google. 4,4 stjerners. Så det er jævlig høyt for å ha så mange ratings. Det neste negative med stedet er at det er mye lyd her inne, for det er så mye folk her inne. Det er live musikk. My first time ever drinking øl for Romania. Tuborg. I'd like to let it sit and wash around a little while. Well, that was very good. Pappa, han har akkurat prøvd å spise kanin, og han spyttet det rett ut igjen. Men kanin, de er så skjønne. Hvordan kan du klare å spise en kanin? Jeg skal ha en sånn. If you buy this one. Nei. Jeg liker ikke bringebær. Pappa, du trenger ikke mer. I already bought this one. Look. I pay for this. Right? And you buy this one. Jeg liker ikke den. You have half of this, I have half of this. Jeg liker ikke den. Oh, this is bringer bar. Ja, jeg liker ikke bringer bar. Jeg hater bar. No, that's your bar. Ja. Var den god? Hva sa jeg? Hva sa jeg? Kommer aldri til å like den.
We more fit in karaoke stand. Oh, karaoke. I feel I should make you sing some Michael Jackson crap. Motherfucker's not gonna romance. Okay. I morgen, når vi går til Andrew Tate's hus, ok? Det eneste måte de hiver oss vekk, hvis de dreper oss. Like, I'm legit there. Vi skal få den konten vi skal ha. Jeg har dårlig samtidig der. Fordi jeg kommer til Romania, right? Og jeg tror jeg skal like maten deres. Etter en kveld. Og den suget. Men når jeg kom til Norge, det tok meg 3 måneder. Alle maten smakte shit. Rasmus Mala Penishead smakte fucking bash. Let's go. We're going gangster. Oh my god. This fucking elevator. 320 kilo. Vi er over 320 kilo nå. Oppe 130. Jeg er 91,3. That was a double whammy. What the fuck? Hurry up, come on, go! Get the fuck, what are you playing? Is that a cockroach? Seriously. What the fuck is that? I mean, that ain't no little fucking baby either. Maybe mama could take a plane here to Romania and get that motherfucker? BAM! Motherfucker! Hey! No! Motherfucker! Hey! What the fuck is the lion? I got him! Det der får du for å skade oss stupid. Du kalte oss nesten stupid fordi vi fikk ikke på mikroen. Nei, det er det vi får. I can't believe we're fucking taking a chance and taking a heist in Romania. Jeg vet ikke om sigaren kommer til å gjøre. Jeg vet ikke om dette her er for billig sigar for han, eller om det er om vi er høyere opp i pris. For de hadde jo faktisk sigarer der inne til 6000 kroner stykke. Vi betalte 500 kroner stykke for våre. Andrew Tate bestilte pizza, tok et foto av den pizza, la den ut på Instagram, og så politiet visste nøyaktig hvor han var, og så ble han arrestert. Så vi må nesten spise den pizza. Så her har vi da fått pizza, Jerry's Pizza. Du ser at dette her er nøyaktig samme pizzaboks som er på bildet Andrew Tate tok når han ble arrestert i Romania. Er han verdt å bli arrestert for? Jeg vil 100% si at han er verdt å bli arrestert for. Vi er i gaten til Andrew Tate! Jeg håper bare ikke plutselig vi kommer til en port, og så bare, nei, her kommer ikke vi likevel. Shit, tenk at han bor her, dette ser jo helt sykt ut. I ain't getting up with a dog here. Tenk at Andrew Tate, som er så rik. Kan jeg filme noe? Skal jeg sette deg kamera? Hvorfor? Ok, nå har jeg laget en plakat. Det står We Come in Peace. Og så har jeg sjokolade. Jeg tør ikke gå lenger. In the world. AKA Top B. Not Top G. And I would love for Andrew Tate to have this chocolate. That's Chris, yeah. Yeah. Let me take my glasses off. I'm so excited. We absolutely love him. He's not a Top B. I'm the Top B. He's the Top G. Both of them? Both of them? Wait, let me get the chocolate. The chocolate. Yeah, this is me, the bus driver. And you guys could have one. For me, no. Andrew. Yeah. Chocolate. Top G. Yeah, Top B. Top B. Bus driver, okay? This is your time to shine. Oh, I'm going all right. We have opened the door, so look at the yet shot. Dette er andre pizzaen på dagen. Pappa ble sint, så han løp ut i bilen og begynte å grine fordi at han fikk ikke bestille margarita.
Men fordi han begynte å grine, så bestiller vi en margaritapizza, så bestiller vi en chicken barbecue til meg. For jeg er så jævlig lei å spise margaritapizza hele jævla tiden. Jeg bestilte en sånn, jeg vet ikke hva det er, men det er sjokolade, den ser jævlig god ut. Og så er dette her tydeligvis noe som tradisjonell bakevare her i Romania. Så jeg kjøpte to stykker, en til pappa og en til meg. Og så er jeg jævlig forbannet fordi Julia fikk den, og jeg fikk ingenting. Jeg har faen meg brukt penger her. Jeg har brukt penger, masse penger. Og så får hun en gratis kake, og ikke meg. Altså, what the fuck? Skal du ikke kjøpe en, nei? Du, gratis mat. Jeg brukte penger her. Jeg skulle ha fått en gratis taste test, altså. Det er ikke du. Faen er det bordet ikke? Pappa, bare vent. Når vi kommer inn der, han kommer til å si, why the fuck didn't you get some drinks? Ja. Because I know you're not stupid enough not to buy something to drink, knowing that we just been in a sauna for like 6 hours, not with nothing to drink. Det var ingenting å like, ja. I know you're not that stupid, so. Jeg kjøpte ikke. Julie must have fucking hit them or something. Hey, first taste of this shit. Dette her er god pizza, og jeg er sikker på at alle som ser på noe er enige med meg. Det der er fucking, hvem er det? I'm a vegetarian. Det er en 8-åring som har bestilt pizza. You're polluting the fucking world by eating that shit. Ok, pappa, du må prøve den her, så må du gjette hva smak det. I'm not gonna jump up and down for it. Og du sa at denne her var ekkel, Julia. Den var ikke ekkel, smaken var god, men den var jævlig vannete. Jeg skjønner hva du mener med vannete. Det er akkurat sånn at det liksom lugger i noe moisture. Yeah. It's fucking nasty, it's dripping. Ja, den. Oh, fuck. Det er vann inni. Den her virker litt hard, egentlig. Veldig lite smak av vann. Jeg spiser ikke den opp engang. Det smakte bare brød, nesten. Og det er litt papp. Ah, en liten surprise for pappa. Cookie, coffee. I got a surprise for you. If it's a fucking cockalotta, I'm fucking taking a nutty. Kom! I got a bad hat! Kom. Is it a cock to fucking lock? Kom, pappa! In there! Oh! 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 Rein espresso. Oh, nei, nei. Ah! Vi er på vei til Dracula sitt hjem, så vi skal i hans castle nå. Det tar 2,5 timer å kjøre. Magic of life. Vi har akkurat funnet ut at det er store brown bears. Er det brown bears? Ja. Store brown bears her i Romania, og vi er på fjellet nå. Og ulver, gaupe, vildkatt. Og fucking Dracula. Der er scouter i skogen nå, håper vi finner en bjørn. Om vi finner en bjørn, så skal jeg love dere at pappa skal ut face to face med den bjørnen. I'm going toe to toe. I'll be cancelled. If I sit there and I knock out a bear, right? Yeah. I swear to God, I'll be fucking cancelled. That's not a good look. No. Hva sa du? Så du ser helt grusom ut. Det var verdt det, det var verdt det å gjøre det. Det var verdt å gjøre det, ja. Ja, det var inngangs, det var inngangsbillett. Er det løshund her? Det er bare med løshund, åh! Det er masse løshund her! Jeg er Dracula, og dette er hjemmet mitt. Jeg tenkte at fann er tørre stedet. Hva hendte da, mennesker eller dyr? Mennesker? Klaustrofobi! Det er ikke helt. Ja, vet du noe? Ah, du på skole. Jeg kan selge deg til. Enda med trapper. Mange trapper. Dracula liker ikke trapper. Dracula, kanskje han fly? Åja. Hvor er det? Jeg skriver det, ikke sant? I want to suck your blood. It's not scary for Dracula. Are you talking to me? Den der har jeg sett før, men ikke som en torturting. Før kastet de folk ned på denne, med vekt på hendene sine og beina sine. Fucking crazy. We're matching! Døde Romani er sponset av Coca-Cola. Jævlig koselig å sitte her med dere. Ok, er du klar? Hva kan jeg change your... Pappa liker ingenting. Han liker margaritapizza. Nå skal jeg teste cheeseballsene. Jeg vil si at jeg har den beste tasten ut av alle disse jeg gir meg. Min mening er verdt mye mer enn deres, hvis dere skjønner hva jeg mener.
Nei, jeg synes ikke det var ekkelt, det var godt. Men det var ikke så mye smak i det. Jeg synes det var gøy. Akkurat som når jeg flyttet til Norge, så var alt det smakte dårlig. Fordi det er nytt land, forskjellige smaker. Samme som her. Jeg synes alle maten smaker veldig spesielt. Så med denne. Ok, first bite. Folkens, nå driver jeg og later seg, driver og filmer content, liksom. For når vi booket dette her hotellet her, eller Airbnb-en, så tok vi inn at det var 2 stykker som bodde her. Og så har de oppdaget nå at vi er 3 stykker. Det, men det lukter ut som den parfymen de får folkene gå av med. Så det gir mening om de har vært her. Jeg sa det! Jeg sa det kjennes som parfymen til de romanske folkene. Så kjennes det som noen har gått inn her med parfymen på. 100%. Nå skal vi gå rundt i leiligheten og lete etter skjulte kamera, for vi tror at denne Airbnb-en har skjulte kamera. Fordi de vet ting de ikke burde vite. Sofa. Sofa.